Vi er selv takt til våre to samiske damer, som hadde brukt for dere begge to. Så skal vi til Synodalen i Storto. Det var jo en kjent flyktningrute som gikk opp der. Og mange hundre flyktninger tok den veien. Det var mange grenseloser i Synodalen, og en av dem var Fridtjof Osborg. Da han dro over for siste gang sammen med sin familie, så hadde han mistet ganske mange. Og en av dem var en liten gutt som var 9 år gammel. Og denne lille gutten, ja, den er liten gutt nå lenger, men han kommer nå her og forteller om sin tur opp gjennom Synodalen. Det er Åsmund Dahl her. Vær så god. Jeg ønsker å starte min egen vitneskildring av flukten til Sverige, 1944, med følgende etterlysning av en i dag ukjent person. Skal vi si hvem? Det er mannspersonen. Alderen må være ca. 75 år. Nasjonalitet, ja det vet vi ikke, men finsk eller svensk. Eller skal vi si at det her var et kalottmenneske? Han ble sist sett på Elvebredden i svensk Karesuando. Natta mellom 27. og 28. november. Året var 1944. Øvrige kjennetegn på denne personen må da være følgende. 1. Han mangler sitt gamle speiderbelte. 2. Han må helt sikkert være et godt menneske hvis han lever i dag. Det lille foredraget mitt har jeg laget høsten 1944. Flukten til Sverige, fra mine dagboknotater 1950. Jeg var 14 år da jeg fikk en dagbok, eller en minnebok da. Og vi gikk over til Sverige da jeg var 9 år som ble satt her. Og da jeg var 14 år og kunne skrive som noen lunde. Mens jeg var i Sverige så lærte jeg bare svensk, jeg snakket bare svensk da jeg kom tilbake. Så har jeg prøvd å notere ned en del ting fra denne tiden. Og jeg skal bare innledningsvis få lese hva som står i denne minneboka. Her i denne boka vil jeg forsøke å skrive om mine opplevelser høsten 1944 og under mot Sveriges opphold. Det kan jo være morsomt å lese om det senere når jeg blir gammel. Ennå. Jeg er bare 14 år, og vet lite om det som kalles livet. Men jeg håper fremtiden vil bringe meg og oss alle bare lykke og hel. Og så langt har det gått bra. Det er mulig at min opplevelse er blitt sterkere enn det de var i virkeligheten. Og det var kanskje ikke så rart da at et barnesinn kan være med på å forsterke, sette farge på noe som kanskje ikke var så dramatisk egentlig. Men opplevelsene mine, de har det da fortsatt i meg, og jeg har også notert ned. Det jeg nå skal prøve å fortelle, det er da korte utdrag fra den dagboka som jeg her har. Jeg har skrevet det ned for åpne skyld, for ikke å bruke unødig tid, hadde tenkt. Fluktruta vår, den gikk da fra min barndomsbygd, som heter Elvevoll i Storfjord kommune, opp gjennom Synodalen, over fjellet til Sverige, ned langs grenseelva mellom Finland og Sverige, og til svensk Karesuando. Jeg lurer på om jeg hadde truffet en kjørekar her før.
Vent så skal du få høre. Tidsrommet for det lille, denne lille opplevelsen her, skal vi si den mest dramatiske i mitt liv i alle fall, den startet lørdag 18. november, og den var da til mandag 27. november. Det vil si, da var vi kommet til Caruzanto, og hadde brukt 10 dager på ferden. Den tøffeste etappen var helt klart ferden over fjellet. Den tok da 20 timer, 20 timers marsj, til dels i snøføret. Jeg gikk da sammen med min familie, mine foreldre og tre søsken. Jeg var som sagt 10 år. Og denne flytningen bruker totalt sett, når vi forlot den øverste boligsignalen, var vel på en 35-40 personer. Det har ikke noen klarhet i. Jeg har med hensyn ikke latt noen prøve å korrigere noen taler, for jeg er ikke så interessert i det egentlig. Det er min opplevelse. Hvis jeg skal komme med en værrapport fra høsten 44, så er det to ting jeg vil si. Høsten 44 var svart i dobbelt betydning. Den brente jordspartikk var i gang, vet vi. Tyskene brente på fot i Finnmark og Nord-Troms, mens bygdene våre var preget av SS-soldater som kom natta, tok hus for å kvile ut mellom slagene i nord. Langs veiene trafikerte tyske lastebilkolonner og hestekjøretøyer, mens den ene fangetransporten etter den andre sted seg sørover rikse 50, rett forbi stuenøra. Og der stod vi da, små guttene og små jentene, med store forlunder øyene og så på det hele. Vi hadde jo selvsagt orkesterplass, veldig fikk gjennom bygda. Og vi var da vittne til vel det mest makabriske utspill som kunne tenkes der da, i hvert fall for en 8, 9, 10, 11-åring. Det har i serien til vært snakk om at det norske dagsrevyen er det farligste småbarn kan se. Jeg har liksom ikke noe forhold til akkurat det der. Men når vi så i alt det egentlig verre, så har jeg et notat fra torsdag 16. november 1944, altså 2 dager før vi startet. Og der står det ganske kort. Det er enda ikke kommet snø her. Til stor ergrelse for oss små gutter som ikke fikk gå på ski. Lørdag 18. november. Vi startet litt tid om morgenen, mens de tyske soldatene da lå dødrukne rundt i huset vårt. Og da vi nådde svingen, der bygda ble bort for oss, husker jeg at det stod med oss så utover dagen, og husene kunne da skimtes svagt i nattedisen, og langt der oppe under bjørkeskogen kunne da se barndomshjemmet middag, og jeg har notert at det så også ensomme forlatt ut. Og jeg har også notert at det var så vondt å gå fra kyrene over av katten. Skjønt, vi hadde jo avtalt med naboene om at de skulle ta seg av det mest nødvendige av husdyrene, og dessuten skulle jo da far min gå tilbake for å ordne med det her med sin opp i sin alder. Og der oppe i Singaldalen så kom vi da først til Mike Osborg, og på vei oppover her så møtte de en fangetransport. Det var ikke noe uvant egentlig det, men det som har knyttet min erindring til den transporten, var da at søster min, hun som nettopp var her fremme, hun ga dem en matpakke, og den takknemligheten den husker jeg da, fra russernes side, fra russefangen. Lille søster Anne er også her, men hun har ikke påtenkt den gangen, hun er her i fred. Og oppe hos Mark Osborg, mens mamma da drev på å sy hvite forsvinningsdrakter til oss unger, og brukte da de tyske medsekkene, for de var ganske gode, det var tett, godt stoff. Og jeg husker det at hakekorset ble egentlig bort, eller vent innover, så de ikke skulle være synlige. De kunne gå som tyske soldater opp fjellet, hvis du går under dem. Og mens det skjedde, så dro jo pappa da, far vår tilbake til hjemgården for å ordne med husdyrene, kant av alt annet, og jeg vet at han måtte slå igjen kuerevene i regnbåren, kaste dem på elva, og vi var jo i mens tredje at han skulle bli arrestert mens vi var oppe i dag, og han hadde dristet seg tilbake til hjembygda. Samme kveld hos Mark Olsborg, så opplever vi plutselig at en ung gutt kommer til huset, og det er en ung gutt.
Altså en som da hadde gått i fiskens tjeneste. Og han representerte da helt klart en far for oss alle sammen. Så det som da skjedde var at de voksne som ikke var med i husholdninga, som hørte med i huset der, de gjemte seg da i tromme siden av, mens vi barna fikk lov til å være på kjøkkenet. Og det som da var avtalen, var at hvis det kom spørsmål fra ubekommende, så var vi her sammen med mor våre som da var sydame i huset. Og det var det. For en spennende sånn livsopplevelse å stå der og se på at de voksne, og høre på de voksne prate med denne uberegnelige unggutten i svart uniform, akkurat som ingenting har hendt, akkurat som det var en vanlig ettermiddag, søndag ettermiddag. Lite visste han at bak nærmeste løp så sto det en hel kontingent med voksne karer, klare til å gripe inn hvis det skulle være nødvendig. For saken var klar til seier skulle vi den gangen. Heldigvis så ble det ikke behov for noen håndgripigheter her. Han trodde da intet annet av sted etter en stund. Mandag 20. november, klokka 4 om morgenen, da startet vi på dagen i retning av Fridtjof Olsgaard sitt hus. Det var jo han som da skulle føre oss i Sverige, som vi hørte. På Olsgaard måtte vi så gjemme oss i fjøset, fordi da kom to tyskere, altså er det vidda da den andre kom. Derfor var ikke denne blivende sted. Etter det korte oppholdet så måtte vi bare se å komme oss videre. Og på veien videre oppholdet, så minnes jeg det at de fleste karfolkene som var svære ryggsekker, de våget ikke gå langs veien, de gikk i skogen og fulgte veien oppover, mens vi barna, og i alle fall en del kvinner, gikk på veien. Vi som ikke hadde noe særlig pakning, og som ikke så, skal jeg si, mystisk ut at vi skulle langt av våren. Jeg minnes det at plutselig så skar et sykkelys nattemørket opp i dagen. Og vi hadde ingen som var ledere for oss, men som på en kommando så var veien blåst for flyktninger, og vi lå der i veiløftet bare et par sekunder etterpå. Hvem som sikret forbi oss der, om det var en bygdekar eller en tysk soldat, det har vi aldri fått vite. Vi våget ikke å prøve å følge ham med øynene. Vi lå heller og gjemte ansiktet for ikke å bli sett. Og jeg husker det at jeg lå selv musestille og våget ikke å puste mens det hele stod på. Og da vi litt senere passerte tyskeleiren ved Singanes, da var jeg da livende redd for at Tyskland skulle oppdage oss. Og jeg opplevde meg det som en sånn spenningsfilm som man kan se i dag. Det var roterende lyskastere som sveipet over via der vi gikk, så vi måtte gå, springe og stoppe opp alt dette sånn. Og ikke nok med det, men det var små barn som var med på ferden, de var så små at de satt i sekken på ryggen til foreldrene. Og det som ferdig var, at de skrek ut som besett. For oss som gikk der et godt stykke fra tyske leden, vi hadde følelsen av at vi måtte jo bli hørt og hentet ned ganske snart. Og på toppen av det hele, når vi så skulle passere den islagte elva, så knakket jo isen som giverket har den til. Det gikk jo bra, vi må være i alle fall. Da vi kom mot Farastien, øverste signaldalen, da valgte vi til å gå til venstre, sa han til Olsborg. Fordi det var observert tyske vaktposter på høyre side, der vi jo den dag i dag var en fjellvei, man kunne kjøre på fjellet der. Etter en bratt oppstigning var jeg på fjellet og møtte den første snøen. Plutselig kom signal fra teten. Og det var da en arm som ble ført slik, opp og så ned, som ble gjentatt bakover i rekkene, og det betydde å kaste det ned. Det var nemlig observert en tysk patrulje på 20 soldater rett foran. Jeg skal vel aldri glemme de sekundene og de minutter som fulgte da. Men soldaterne forsvant like plutselig som de hadde hoppet opp, og kanskje var det bare et synsbedrag, fremkalt av redselen for å møte dem akkurat der i dag. Men vi så dem alle sammen. Og i timen som fulgte, så må jeg si at jeg så jo, eller skal vi si så, tyske soldater overalt, men jeg våget aldri fortelle det noe. Jeg regner med at jeg ikke var ledig om det tyske dagen. Dramatikken, slik som jeg opplevde det, var til slutt med det her. Og jeg skal nevne tre episoder til, som vi egentlig skulle vært på ruten
i hvert fall den dramatiske delen av dem. Da vi hadde rundet parasken og tatt en liten pause, så går alarmen igjen. Denne gangen var det helt klart at det var en mannsperson som kom i retning av oss, og ikke nok med det. Men han kom også opp ifra den gale siden av parasken, den vil da si, ifra de tyske stillingene. Vi hadde radio, vi hadde våpen i følge, og Oslo hadde sagt, og vi var jo alle de voksne var enige i det, at her ville vi ikke bli snakket om å overvise. Møtte vi på en tysk patrulje som vi mente vi kunne ha overmakten med, så skulle de tvinges til å være med oss. Eller, kanskje møtte det som bare var. Og de siste 100 meter av denne mannspersonen kom i retning av oss, så var han jo på kornet av flere våpen i flyktninggruppen. Hvis han ikke skulle overvise. Men det utrolige skjedde på nytta, det var ikke noen tysker som kom. Tvert imot, det var en gutt fra dagen. Han hadde bare blitt forsinket, og så tok han snarveien tvers igjen med tyske stillingen, han var gått til. Og gikk opp på høyre siden av Palestin for å ta oss igjen. Og det gjorde han også. Jeg minnes at jeg prøvde å lukke både øya og øra, for ikke å få med de kraftige mannskapsordene som da hadde laget i staten. Men jeg minnes det at din helvetes idiot klang i ørene mine ganske mange timeter innover den snøen i fjellet. Inne på fjellet så møtte vi mer snø. Og siden jeg ikke hadde noe av vær i det hele tatt, så ønsker jeg at jeg hadde tatt med skien min. Men på nytt så får vi beskjed om at før det skal stoppe, og de som går i tett, vanligvis var det Fritjof Olsgaard som gikk der, han var kjent med. Og beskjeden denne gangen var at vi var i ferd med å passere ferske skiskos. Det var kanskje ikke så dramatisk i seg selv, men i følge retningen til skisporene så tyder det her at det måtte være en tysk patrulje som hadde passert her like for oss. Fritjof han var i tvil om at her var ikke noe sted å bli, og vi kastet av gårde, for i fjerne så kunne vi skifte de første grensestoppene. Like før vi passerte grensen, så passerte vi dyrespor. Det ble sagt at det var ulvespor i snø. Jeg har notert i boka mi at egentlig så var det en gledesopplevelse å se ulvespor, sammenlignet med sporene etter de to beinte ulvene i grønne uniformer like før. Da grensevaren var passert, først av Fritjof Olsgaard, og hakk i hæl med han i hæla, to leker som jeg var, og redd som jeg også da var for de tyskene som bak dem, som kanskje var bak dem. Og det var ikke lenge før stemningen begynte å stige. Vi var jo da kommet i trygg forvaring over grensa, mente vi. Men akkurat da var det et par ting som var i tankene mine. Og det ene var da om broren min, som gikk bakerst i følge akkurat da, med en krav i rødelsen som sikring, om han ville klare å komme over grensa i filen. Hadde bekymret for han. Og det andre var da at tanken på at det måtte bli mye lettere å gå på svensk jord, når vi slapp å være redde, var det andre. Selvsagt tok vi skammelig feil i det siste. Straks spenningen var over, kom trettheten og sulten. Jeg var dødssliten og klarte seg på det hele tatt. Heldigvis så stod vi leir ikke så lenge etter. På et høydedrag ble stedet som minnes jeg. Og mens vi spiste der så minnes jeg også det at de voksne sendte rundt i plassen. Men så kom faresignal nummer tre. Eller fire eller fem, jeg husker egentlig ikke rekkefølge av antallet lenger. Men på nytt så var det observert fremmede personer i terrenet. Og den gangen var det ganske klart, dagslyset tilsa at det var en skipatrulje som kom imot oss. Men de kom fra svensk side. Var det svenske soldater som kom? Var det nordmenn som kom? Eller kanskje var det tyskere? Vi hadde jo hørt beregninger om tyske patruljer som var fra svensk side, og snudd flyktninger tilbake. Jeg minnes det at man gikk i posisjon igjen. De som hadde våpen ble bedt om å være klare på en eventuell trefning. Men heldigvis
Ganske snart så blir man klar over at det var nordmenn som kom. Norske politidropper. Det var mye gutter som hadde hørt nyss om at de skulle over fjellet, som spredde seg jo i de gode presser i hvert fall, den gang. Og de kom da for å være mot oss. Det var en utrolig lykkeopplevelse. Og de ledestårene som falt den gangen, tror jeg at vi alle sammen hadde del i. Og situasjonen der og da kan ikke beskrives med ord. I alle fall, vi var sjelig glad over å ha gjennomført den tøffeste delen av ruta. Soldaterne de hadde da med seg mat til oss, og de tilbød seg å bære alle småbarna. Og hjemmen kom ikke en soldat og tog med oss og spurte om vi kanskje ville ha hjelp. Jeg synes det var litt for smelig, jeg var jo størst av de små, jeg hadde ikke stått en time på noe i noe med sett i en natt. Så jeg sa han ikke slik i en natt, han så nok at det ikke var sant. Men jeg tok ikke sjansen på at han stod, jeg skal bli sitt i en sekk med så stor som det var da. Det gikk noe galt. Så derfor fortsatte vandringen. Det var etter 20 timers trasking i støen fra vi forlod Mai Bonsgårdshus. Da var vi fremme den første svenske kjøttstua, helsestua. Herfra gikk så ferden videre hesteskyss dagen etter. Fra den ene fjellstua til den andre. Overalt var det bra, latter, god mat og skikkelig søvn. Det var som om vi skulle være kommet til paradiset. Det var som om sammenlignet det hele med triumfer og bedre tider. Og navna, Kumavopio, Geinuvopio, Saringoski, Naimaka, Sigavopio, klang som musikk i ørene til oss. Etter hvert som stedet burde etter fremme som herre på en stor. Skjønt i skummet var jo, som vi hørte i sted også, og kjøre hest og stedet langs grenselva, ut på grenselva, med Sverige og Finland. Der tyske kolonner og legård fortalte oss om herrefolket, og krigen var noen 100 meter under. Det må her nevnes at jeg i min lang notat har skrevet om kjøretur mellom Saringoski og Naimaka, står det i hvert fall der. Og det er en strekning som var kanskje blant de lengste mellom de fjellstuene her ute. Og på grunn av dårlig vær og ukjente kjøretfare, så mister vi retningen. Ja, hva gjør vi nå? Et eller annet sted til høyre venstre eller rett frem var de tyske stillingene. Det var flatt lede. Hva var Elvis, hva var ikke Elvis? Hvor skulle vi gå henne? Da kom det kloke rådet. Slik tømmene av hestene bestemme. Og kjøretfare som sagt var ukjent, ble sagt da, akkurat der, den gangen. De lot hestene selv til det veien, og etter liten stund så vi på rett kurs. Heldigvis var det ikke tyske hester som tok oss over isen i Finland. Mandag 27. november. Det hadde nå gått 10 dager siden starten, og jeg sitter i dag fra dagboka. Vi i svensk Karlsvando. Svenske journalister har vært her og tatt bilder av oss. Etter at vi hadde tatt på oss de gamle reiseklærne og tatt oppstillingen til snø. Det synes jeg var veldig komisk at vi skulle begynne filmen der. Men jeg kan kanskje nevne i parentes at de bilder som den gang ble tatt har jo da vært i norske bilder der. Og det var også et TV-opptak i forbindelse med Holocaust-serien for en del år tilbake. Om Sverige-trafikken. Så for min egen del så var det så heldig at jeg fikk tatt de der tingene opp på video. De bildene som sitte. Så står det videre i mine boka, dagboka. Politiet har vært her og snakket med oss. Og de delte ut under tid til hver av oss. Jeg er nå kommet frem til sluttfasen av det vi beretter. Jeg har berettet om ferden fra Elvevåden i Storfjord til svensk Karlsvando. Og kanskje nå først skjer det virkelig dramatiske i erindringene. Det er fortsatt mandag 27. november, og vi hadde gått til ro og lagt oss for å være utfylt i bussen i Kiruna dagen derpå. Plutselig blir det kraftige eksplosjoner ute i nattemørket. Alle står med ut og blir møtt av et flammelig inferno. Finsk Karlsvando står i flammen. Vi kunne tydelig se der vi stod ved Elvebredden at tyske soldater til Sprangløn og husene satte fyr på dem, ett etter ett, med sine flammekastere. Eller var det bensinpumpen de brukte? Betonhusene ble sprengt i Finland, og vi hørte høyrøst av kommandoord og annen støy. Og snart sto hele nordvestlinjen i flammen, og det klirret ikke ut der bak oss.
Vi var faktisk direkte i posisjon for en krigsopplevelse. Og der står vi da på svensk side. Svensker, finner, nordmenn mot hverandre, uten at noen kan gjøre noe som helst i situasjonen. Blant oss står også en russisk soldat som nettopp er rømt fra fangenskap i Finland. Og også en større avdeling svenske soldater er der. De var der som utkommandert beredskapsstyrke. Der står altså representanter fra kalottfolket sammen med brødre og, sammen som brødre og søstre i sin rett mot Drakkenhimmelen. Og en liten norsk flyktninggruppe på 9 år, som blant annet der og da lærte sine første vannskapsord på finsk. Mens vi står og ser på at finsk har svart i brent ned, så inntrekket da en episode som skulle komme til å følge i hvert fall med resten av livet, og har i grunn fått en veldig sentral plass, et sted nært hjertet. Uten å være oppmerksom på menneskene rundt meg, så blir jeg plutselig tilsnakket av en person som ikke kjenner. Det er en ungdom, og han sier omtrent følgende til meg, og han snakker om finsk-svensk etter det jeg kan minnes. Du som er så ung, og er her i natt, du må fortelle menneskene du møter om det som nå finner på den andre siden av elva. Og for at du skal ha et synlig minne fra denne skjebnesvangre natta, skal du få dette av meg. Dermed tar han av beltet sitt, det svenske spillebeltet. På beltespennet står følgende tekst, var redo, vær beredt. Uten sammenligning for øvrig, så vil jeg bare ha nevnt det, at på den tyske bandolærbeltespennet, der stod det, Gott mit uns, Gud med oss. Som lærer gjennom hele mitt voksne liv, har det ikke vært så redd på unge mennesker som da har fått høre fortellingen om denne novembernatta i Karlsvando, om ferden over fjellet, for noe som er alltid 50 år siden. Og mange småkarer har fått prøve speilbeltet. Speilbeltet er fortsatt intakt, og det er brukt det en av mine sønner som har det. Dessverre kom det her såpass blått på at jeg ikke fikk det med. Men jeg ankom. La meg avrunde min fjellvandring, min krigsopplevelse med følgende merknad. Først i kveld har jeg fått anledning til å fortelle det her til kalottfolket, mitt eget folk. Vi som er spredt over flere landegrenser, men vi som har så mye til felles. Jeg har her fått sjansen til å fortelle det vi vet om ute ved elva i Karlsvandringgangen, til dere som på et eller annet sted, på en eller annen måte, må kjenne eller er i familie med denne svensk-finske ungdommen som jeg har snakket om her. Og som da var med på å berike den nå så opptalte norske flyktninggudommen på 9 år. 50 år siden. Datoen var mandag 27. november 1944. Du, min ukjente venn, er oppe 50 år eldre siden den gangen. Jeg skulle så gjerne ha pakket deg på beltet du var. Hvis du lever. Jeg vil ha takket for meg her i kveld, og komme med følgende hilsensord som jeg synes passer veldig bra for det vi har fått oppleve av erindringen fra krigens dager. Og jeg siterer ganske enkelt mitt speilbelte. Var redo.